energimasseloven. Da kommer vi til verdens mest kjente likning, E lik MC i annen. Så 1905, da var Albert Einstein i Bern, og gjorde det mest fantastiske ting. Blant annet så publiserte han relativitetsteorien. Og innebakt i relativitetsteorien, som også sier noe om at rom og tid henger sammen, og merkelige ting følger, der følger også det at energi og masse er knyttet sammen. Med den formelen her. Hvis du har en masse, så har den en tilsvarende energi, gitt ved den formelen der. Det vil være kvileenergien. Så hvis du har et proton, for eksempel, så tenker du massen til protonen her, ganger med lysfarta kvadrert, da har du energien til protonet. Og det er en kvileenergi. Den er litt vanskelig å aksessere og få tak i. Vi klarer ikke å bruke den sånn som det der, på den måten. Men hvis du har hatt et antiproton samtidig, så kunne du faktisk frigjort hele den energien der. Det er kvileenergien. Der er mer ting som skjer i relativitetsteorien og med den formelen her. Og det er at hvis den partikkelen du snakker om, eller kan være det som er en masse, hvis den da også i tillegg er fart, så vil den formen her endre seg. Formen vil få en ny faktor som involverer farta. Og den kan bli mye større også. Uendelig stor. Hvis farta nærmer seg lysfarta. Bare for å si en ting, og det er at den formelen her er jo helt sjokkerende. Tallmessig også. La oss ta en ting som du har. La oss si at du har 1 kilogram, da. Du har melkekartong. Bare sånn for å få en følelse med ting. Melkekartong i tyngdefeltet, den er jo potensiell energi, MGH, sant? Så den vil da ha 1 kilogram ganger 9,81 meter per sekund i andre, ganger høgden. La oss ta 1 meter, da. Det er ikke mye, men vi kunne valgt 100 også, men la oss ta 1 meter. Hvor mye potensiell energi er det den melkekartongen har i 1 meter? Eller du kunne ta 1000 for en slags skyld, men la oss ta 1 meter og se. Jo, det blir 1 ganger 9,81 ganger 1. Det blir 9,81, og hva er det å snakke om? Jo, det er energi, så det skal bli joule. Kilogram meter per sekund i andre ganger meter. Ja, det er joule. Så ca. 10 joule da, er energien til en melkekartong. Den potensielle energien. Og hvis du hadde hevet den 1000 meter opp, så hadde det vært, hva blir det? 10.000 joule. Ok, det er 10.000. Det er 1000 ganger mer. Men det er der omkring da. Hva er det kvileenergien til en melkekartong er? La oss bare skrive det som svære tall. Jo, M ganger C i andre, hva blir det da? Det blir 1 kilogram. C, det er jo lysfarta, og den er stor. Den er 3,0 ganger 10 i åttende meter per sekund, som skal kvadreres. Og da ser du at det blir store ting her. 10 i sekstende. Det blir 9 ganger 10 i sekstende joule. Til sammenligning med den potensielle energien i tyngdefeltet. Vi ser at det her er helt latterlig størrelse, da. 10 i sekstende mot 10. Eller 10.000 hvis du ville kaste melkekartongen fra 1000 meter høyde. Så kvileenergien til noe, det er helt ufattelig mengde energi. Ja. Nå er det slik at vi ikke klarer å aksessere den energien. Vi skal ikke få tak i den energien, sånn som det, men det tilsvarer den energien der. Noen ganger, under gitt omstendigheter, som hvis du hadde et proton, og hvis du hadde et antiproton, altså antimaterie til den, da kunne du fått ut den energien. Men ellers så er det umulig å få ut den energien. Men du skal få ut litt av den, og det er det vi gjør med kjernefysikk. Men du ser her, oss skjønte å få ut noen små deler, vi skjønte å få ut litt av massen, men den energien som faktisk ligger der, den er helt enorm. Så det er også sjokkerende med denne formelen. Greit, men det var nå det, energimasseloven. Det her er kvileenergien til et eller annet. Det har ikke noe med kjernefysikk å gjøre enda. Men nå skal vi si den loven. Og det er at i slike kjernereaksjoner som det her for eksempel, så vil vi finne at massen er ikke bevart. Så massen til her og beryllium pluss helium er ikke lik massen til karbon pluss nøytron. Det er en liten masseforskjell. Men
energien må være bevart. Og hvis massen ikke er bevart, men energien er bevart, det skulle, hvis du bruker denne formelen her, så ser du at kvileenergien til den, hvis massen til venstre side ikke liker hva massen til høyre side, så vil ikke kvileenergien til venstre side være lik kvileenergien til høyre side. Og det stemmer. Så det betyr at du må ha kinetisk energi. Det må være bevegelse på en av sidene. Ja. Det skal vi komme mer tilbake til. Og da er det slik at oss slår slær fast, og har også bekreftet da, at energien er bevart, men at massen er ikke bevart i kjernereaksjoner. Greit. Så nå kommer vi til det. Etter Einsteins ligning, eller hvem sier han, må det være slik at hvis massen til et system minker med delta M, blir det frigitt en energi. Delta E lik delta M, sier andre. Og det er det som kjente å skje. I en del prosesser så vil kvilemassen minke, og det tilsvarer en energi som er frigjort. Og den energien vil være frigjort i at det er kinetisk energi, for eksempel, eller at stråling, altså lys, blir sendt ut. La oss se på den prosessen her som vi så på med alfa-stråling. Du har uran-238, som blir til thorium-234, pluss en alfa-partikkel. Og nå ser vi på, og så har vi en diskusjon med disse elektronene som forsvant. Det er nok å se på nukleidemassene, altså til atomer. Så hvis du henger opp i tabellen, finn frem tabellen, du kan gjøre det, så finner vi at uran-238 har redan. Uran-238 her, det er 238,058, her er en desimal til i min tabell, 79. Mens thorium, da må du finne, så du må lete etter da uran-238, du må finne den eksakte nukliden. Så finner du thorium-234, så finner du den massen. Her er det viktig å ta med alle desimalene. Ta med alle desimalene, for det svaret, eller forskjellen kommer langt ut i desimalene her. Så sitter du helium. Så du tar altså ikke alfa-partikkel, men du tar massen til helium. Den er her. Da må du velge helium-4-nukliden. Så har du på masse før. Den er 238,0508. Masse etter, 238,0462. Så det er en liten forskjell her. Du ser forskjell i andre desimal, tredje desimal. Så, og det kalles massesvinnet. Det er masse før minus masse etter. Massesvinn, det som er forsvunnet. Så her er det 0,046 i enhet til U, atommasseenheten. Massesvinnene som vi alltid vil få i sånne utregninger som her, de er små. Det er alltid 0,00 et eller annet, 0,0 et eller annet. Hvis du får et massesvinn som er 1, et eller annet, eller 2, et eller annet, da har du regnet feil. Det er det aldri. Det er det aldri, aldri. Massesvinnen ligger alltid i andre eller tredje desimalen. Du kan få negativt massesvinn. Det betyr at massene etter er større enn massen før. Da får du ikke energi ut. Det betyr at du må putte energi inn for at prosessen skal kunne skje. Det vil si at du må ha kinetisk energi på venstre side. Der du kolliderer må kollideres med stor fart. Greit. Men i det eksempelet her så har vi stått at den samlet kvileenergien, vel, den samlet massen blir mindre. Altså blir den samlet kvileenergien mindre, sier jeg. Delta E, endring i kvileenergien er lik delta M, kan man si andre. Og den energien er da, kalles da reaksjonsenergien. Altså E er lik delta M, kan man si andre. Einsteins ligning på masseforskjellen. Så vi kaller den delta M, den kalles MS. Og husk at den deltaen her nå, den oppfører seg litt annerledes enn vanlig delta, for vanlig delta M, det er jo slutt minus start, mens her bruker vi å ta det start minus slutt. Så bare ved, ja, det her er vel den eneste plassen, og så opererer litt sånn skjevt med den delta-tegnet. Men aller beste bruker vi heller MS, som er massesvinnet, da ligger det i ordet svinn, at det er, du taper noe, altså er det start minus slutt. Ja, så det er da reaksjonsenergien, og så ser du hvis du regner det her, så får du 0,046, den massen der, ganger med U,
1,66 ganger 10 minus 27 kilogram, det er jo et veldig lite tall. Så ganger du med lysfarten kvadrert, og da får du et tall som er veldig lite da. Det er 10 ganger minus 13, et eller annet. Og da sier jeg veldig lite, men det er jo bare ett atom som gir den energien. En prosess. Ofte er det vanskelig å liksom få en følelse med disse tallene. Så det kan være greit å huske noen av dem. Selv så husker jeg for eksempel hydrogenatomet. Da husker jeg den konstanten 2,18 ganger 10 minus 18. joule. Det er nok å huske 10 minus 18. joule, for det gir deg på en måte energien for hopp der omkring. Og det er jo energien også til synlig lys, cirka. Fordi hydrogenatomet, når det er spredt omkring der, så er jo det cirka synlig lys der. I hvert fall det som hopper ned til nivå 2. Så synlig lys ligger sammen på 10 minus 19, cirka. Så her har du ja, 1 million ganger mer energi, da, cirka, enn det. Så det er jo ganske mye, sånn sett. Og det bruker han da i den energien der, tek han da ut av energikraftverket, eller det er også den som blir brukt i atomvåpen, dessverre. Fisjonsvåpen. La meg bare si en til gang. Det er, for det skjer et par ganger, at dere har gjort et eller annet feil når dere plukker ut disse massen her, og så får dere et massesvinn, så setter dere igjen med 1,004 U for eksempel, eller 2, da er det alltid feil. Det skjer aldri at den massesvinnen har nok i første eller andre også decimalen. Så forskjellen vil ligge her nede, det vil være ganske lite. Men så skal du gange opp med C kvadrert, sant? Greit. La oss ta eksempel 1-2. Det er også et historisk eksempel, litt stilig. Eksempel 11-2. 1932. Cavendish-laboratoriet i England gjorde det første forsøket som tydelig bekreftet energimasseloven. Så altså bekreftet at forskjellen i energi, at energi før er like energi etter. Så det de gjorde, det tok litium, bombardert med proton. Og protonen hadde lav kinetisk energi, så du kan si at den kinetiske energien ved start her, den er cirka null. Det som skjedde da, de går sammen, og så skaper de to stykk heliumatom. Eller alfapartikler da, som da blir sendt ut. Så du kommer inn med en liten fart her, men den kan du se vekk ifra, jeg tror jeg ser vekk ifra den. Og så får du da sendt ut to alfapartikler. Så det du må gjøre, du må måle da kvilemassen til den, kvilemassen til den, og så må du kjenne kvilemassen til de to. Det er greit, det gjør oss. Og så må du måle den kinetiske energien. For det vil jo være, energiforskjellen skal jo være i den kinetiske energien. Så det de gjorde, de målte den kinetiske energien, og de kom frem til at den var 2,74 ganger 10 minus 12 til joule. Så de kom frem til at EK av 2 alfa, de to alfa-partiklene, er lik 2,74 ganger 10 minus 12 til joule. Og spørsmålet er da, er det lik reaksjonsenergien? Den som du kan rekne ut. Og da kan vi rekne ut det da, for da kan vi ta og finne massesvinnet. Da finnes massesvinnet, det er nemlig masse før minus masse etter. Og det er altså massen til litium, 7, pluss massen til hydrogen, minus 2 ganger massen til helium. 4. Og da bare rekner du til det. Rekner du det ut, det du har gjort her. Her er massen til hydrogenatom. Husk det. Du skal bruke nuklidene, de nøytrale atomer. Ikke partiklene på grunn av denne elektron-businessen. Så vi bruker massen til hydrogen. La oss bare se hva den er. Her er det massen til hydrogen. 1,0783. 1,078, vel 25. Mens massen til proton er 1,0728. Ja, så det er hydrogen massen vi bruker. Og tilsvarende da, så tek oss litiummassen,
og så trekker vi fra sluttproduktet, og da finner vi at det er også tapt en masse. Så massesvinnet er da 3,0917 ganger 10 minus 19 kilogram. Sant? Husk å rekne ut den U-en her. Det her er jo U, men etter hvert skal du jo rekne ut, i hvert fall når du skal over til energiet. Så det er altså 0,018 U som er massesvinnet, og så kan vi rekne det om da til ER, MS, C andre, som er gjort her. Og da får du 2,78 ganger 10 minus 12 til jul. Så du finner at massesvinnet tilsvarer en energi, 2,78 ganger 10 minus 12 til jul. Og hva er det blitt av den energien? Jo, den må stå å finne igjen i som kinetisk energi da, i disse partiklene som gjenger ut, her to alfa-kjerne. Alfa-partiklene. Og det er akkurat det vi finner. For når du måler fast etter deg, så er den da tilsvarer en energi på 2,74 ganger 10 minus 12. Og det skulle være 2,78, og det er da innenfor, nå vet ikke jeg hva usikkerheten var i det eksperimentet, men det var da tydeligvis større enn det. Så det var da en bekreftelse på at den massesvinnet som oss har, den tilsvarer da den kinetiske energien via Einsteins formel. Er like MC han. Så den bekrefter at energien er bevart i kjernereaksjonen. I hvert fall for den kjernereaksjonen, men det tror jeg oss på da. Ja. Her snakker jeg om det, den elektronsaken som jeg har sagt nå ganske mange ganger. Så den enkleste er bare, eller regelen er, i sånne reaksjoner når du har alfa og nøytron og proton, bruk nukleidemassene. Vel, når du har nøytron, så bruker du nøytronmassen, men når du har proton, så bruker du hydrogenatomet, når du har alfa, så bruker du heliummassen, og for alle disse andre nuklidene, så bruker du nuklidemassen, selv om du, hvis du studerer det nærmere, ser at, ja, skal vi se, her er jo to elektroner for mye her, og så videre. Så, det blir beskrevet her nå. Greit. Så en liten sak om praktisk utnytting av radioaktivitet. Vel, der finnes mange bruksområder. Medisin og teknologi. Vel, altså, radioaktiv stråling er så energetisk at den er ioniserende. Det kalles for ioniserende stråling. Og det vet oss jo hva det betyr. For oss vet jo hva ionisering betyr. Hvis et atom blir ionisert, da er jo elektron slått helt ut. Det er ikke bare slått lenger ut i sin bane, men det er slått helt ut. Så at strålingen er ioniserende betyr at den kan lage ion av atom i celler, for eksempel. Så da kjører vi en eller annen partikkel, kanskje gamma, kanskje alfa, og den har så mye energi at når den treffer celler, så smeller den ut et elektron eller noe sånt. Og da blir den vel et atom i celler. For eksempel som en del av et molekyl, for eksempel typisk, kanskje til og med som en del av DNA, eller i vattnet, altså celler består jo mye av vatten, så hvis du da ioniserer vattnet, så ja, danner du fri radikaler som kan gjøre masse dumt. Så å skape ion inni kroppen, det er ikke bra. Da kan, ja, fordi ion har jo elektrisk kraft, det er elektrisk ladning og kan da gjøre mye mer skade. Ja, vel, så det er ioniserende stråling. Det kan skade levende celler, men som det stender, stråling er mer skade for kreftceller, fordi de deler seg oftere enn friske celler. Så da bruker han da også radioaktiv stråling for å kverke kreftceller. Det er en måte å gjøre det på. Det er en måte som man bruker radioaktivitet på. En annen måte er det som er avbildet her, at radioaktive nuklider, de oppfører seg akkurat som som en ikke radioaktiv del av samme typen. Fordi det er jo
Elektroner, du skal også ha mikropittel 13 da, det er jo elektroner, det er vanlige atomære elektroner rundt som bestemmer kjemien i, for et atom. Så du kan godt blande inn radioaktive atom i et vanlig stoff, som følger da, da vil det følge med, og du kan se fordi det stråler ut. Her for eksempel så er du har du satt inn et radioaktivt stoff, og da ser du hvordan det stråler ut. Så her ser du for eksempel at her kommer masse stråling herifra. Det betyr at masse av det stoffet samler seg her. Så da på, her er det påvist en kreftsvulst. En annen ting, det blir jo brukt masse teknologi, for eksempel i røykvarslerne våre. Og der er det, måten det fungerer på, er at du har en radioaktiv kilde inn i røykvarsleren. Den, for eksempel, bruker du americium. Det er, skal vi se om vi finner det i tabellen, det er et kunstig stoff. Det, er ikke, det finnes ikke naturlig på jorda, men hos lagere, her er det. Det er atomnummer 95, sant? Uran er 92. Det finnes. Og litt plutonium. Americium finnes det ikke, men det lages. Og det sender ut alfastråler. Det finnes i tabellen vår. Her. Her er det. Americium sender ut en alfastråler. Her ser du alfa og gamma. Det er en halveringstid på 433 år. Men det de er, det sender ut alfastråler, og de alfastrålene, de alfapartiklene da, de ioniserer lufta slik at det blir gående en strøm mellom to elektroder da, inn i røykvarsleren. Så den driver å ionisere lufta stadig vekk, litt grann. Da gjenger den en liten strøm, og så måler den strømmen. Og det som skjer er at når det kommer røyk da i nærheten, så vil røykpartiklene stoppe alfapartiklene, slik at de ikke ioniserer lufta, og strømmen vil da bli redusert. Og det er det røykvarsleren reagerer på, en reduksjon i strømmen. Og da sier den fra, på sin måte. Ja, så det er noen måter å utnytte radioaktivitet på da. Det er altså ikke bare slemt med radioaktivitet, men oss liker jo ikke å få ionisert celler i kroppen vanligvis. Godt, så hva var det som har gått gjennom nå? Ganske mye. Og så har gått gjennom radioaktivitet og kjernereaksjoner. Så radioaktivitet i mer detalj da. Alfa, beta, gammastråling. Vel, det var vel her å starte, ja. Energimasseloven. Energi. Einstein. Massesvinn og reaksjonsenergi. Uttrekninger her. Husk på å ikke gjøre feil. Et eksempel med Cavendish-laboratoriet, der de først påviste da, at Einsteins ligning er gyldig for, vel, ikke Einsteins ligning, den er jo gyldig, men at energi er bevart i kjernereaksjoner. Massen er ikke bevart før og etter, men den totale energien, hvis vi bruker Einsteins ligning, er bevart. Også litt om praktiske utnyttelser. Godt.